Norske ski er kjent over hele verden, og norske ski benyttes helt bort i det fjerneste Japan. Det er norsk materiale tvers igjennom. Den norske skog kan brukes til mye. Efter en innviklet prosess hvor hårdere og bløtere materialer veksler, blir splittkernskiene beistet og lagret for å sendes ut på markedet, og etterspørselen, såvel fra det utenlandske som det innenlandske marked, er enorm.